Ok, vi skal starte om alt fungerer bra. Går det bra med oppgaven? Ja? Ok. I dag vi skal vi skal starte med øvelse først, og vi skal gå fram og tilbake med kurset i forhold til hva vi gjør i oppgaven. Ok? So, chapter 3, sale and operation planning. Der siden 65, exercise N. Er det noen som har gjort det? Som har prøvd å gjøre det? Ja, nei? Ok. So, the ABC company has recognized the following demand for the next four quarter. And so, let's see. Fartal 1, 2, 3, 4. Et spesial. 3000, 4000, 4500 og 3500. Ok. ABC has traditionally used iron fryer. A firing of worker to accommodate the change in demand for their product, but it's considering maintaining. But the company is considering maintaining a stable workforce and subcontracting production when demand exceeds the capacity of the workforce. There are actually 30 arbeiters. Each capable of a production of 100 units per quarter. The cost to hire one is 3,000 and to fire one is 5,000 worker. Okay. If they contract the work, they will cost them $30 per unit above the normal production cost. Given this information, should they continue their current practice or more move to subcontracting the production? Okay. So, given that some via 30 arbeiter, or where can produce un euro product, so we are 3000 product per month. Okay, will be enkelt. So this you check that. På den dat vi har ingen problem, ok? Vi kan produsere 3000 via 3000 direkte. Så der mangler vi 1000, 1500 og 500. Ok? Så hvis vi jobber med eier fire. Vi trenger å ha å tilsatt noen ting der. Zero. Null. Der vi trenger da pluss 10 arbeider. Ok. Er forskjellen mellom forrige periode og den. Det er 500, så vi trenger 5 til. Ok? Og der vi skulle få minus 10. Si opp
Abel. Yeah. So, Kusnad for Otilsat. Yeah? Okay. So, via Shaker, we write that we can produce a retrocession von Lewis. Therefore, we move Tilsat Tis, T, po den andre quartal, fem po de tredje, o si up, T, e siste. So, there have we T ganger 3000 5 ganger 3000 and minus 10 ganger 5000. Yeah? Ready? So, summen er 95,000 dollar. Den unnskyld. Den veldig enkel å forstå som metoden. Ok? Så, det finnes på praktisk 200 forskjellige metoder, en med level, så vi for mange folk overprodusere og lagre, men der vi skal se mer med underleverandør. Ok? Så, samme ting, første kvartal, ingen problem. Da vi trenger på andre kvartal, vi trenger å bestille, for første kvartal, vi trenger å bestille første kvartal, ingen problem, vi trenger å bestille ingenting. På den andre, vi trenger å bestille 1000. Normal. På da, vi trenger å bestille 1500. Og på den forrige, bare 500. Ja? Hver gang, det koster 30 dollar ekstra per produkt. Når du er fra, du bestiller fra en underleverandør. Ja? Så det mener at hvis du produserer selv en sykle, det koster 100 kroner. Hvis du produserer med underleverandør, det 100 kroner pluss 30. Ok? Som uansett 100 kroner vi skulle betale det om vi har produsert selv eller vi har bestilt underleverandør, hva er viktig, det de forskjellene mellom begge to. Så det de 30 kroner ekstra. Ja? Ja, ok. Så, der da hvis du gjør summen, ja, 90,000. Så der har vi en veldig enkelt eksempel. Så for oss det bedre, for ABC Company, det bedre å bestille fra en underleverandør enn å hire fire. Ok? Der det litt vanskelig, fordi vi vi ikke
kostnad for lager. Men forse hva vi skal gjøre med øvelse 2. Use the data from the thesis 1 to consider another possibility. They could hire a set of workers at the beginning of the year and build inventory. So there, have three different methods. Then third method. Are we job me hire fire? Okay. So where we lagre ingenting, where gang we are en variation in the special, we are tilsat eller si up folk. First thing. Then andre måte are, okay, instead of tilsat eller si up folk, vi bare bøst til fra en udal leverandør for en ekstra kostnad. Siste gang, siste metode, det å produsere lagre når du har en lav etterspørsel, slik at du kan selge litt senere. Ok? Så nå vi skal se på det. So, using this method, the inventory cost will be $15 per quarter based on the inventory on hand. Okay? So, for sure, for inventory. So, let's push more. Now, we see more bestem, vur mange folk, we skal begin until sat I beginning of ore, isn't? Okay. Hvordan dere kan tenke om det? Hvor mange skulle jeg tilsatt I tillegg enn hva vi har enn de 30 vi har I begynnelse? Nei, ingen I. Ok. Så. Så du vil at vi tilsatt slik at vi kan produsere nok for den? Ja. Ok. Så der det en idé for å starte. Men point at vi må lagre for å bruke litt senere, ikke sant? Men hvis du har, for eksempel, alt nok folk for å produsere den, du skal lagre der, ikke bruke der fordi du har nok, og du skal lagre der. Så der du under du overstock på en måte. Så en vanlig måte å tenke er at ja, jeg skal regne gjennomsnitt, og vi skal produsere på gjennomsnitt slik at når det blir under gjennomsnitt vi skal lagre, og over vi skal bruke det. Vanlig måte å gjøre. Okay, so this du gjør et special average. Tac tac tac. Der har vi 3750. Okay. Gjennom snitt. Okay. So. Vi har to muligheter der. Vi kan eller tilsatt 7 stykker eller 8. Ikke sant? Som hver stykke produserer 100 per måned. Ok? Så vi skal prøve å gjøre det der. Så vi starter å få 7 stykker, så vi produserer per måned 3700, ok? Vi har tilsatt 7 ansatte. Så
some we add treti, we add tretishu, or therefore we can produce here tretusenshuonre. Righty? Very simple. So now, for save of we produce here tretusenshuonre, first mona, vilagre, shuonre. Andre mona, vi er 3700, vi mangler derfor 300, vi er 700, så vi er fortsatt 400 for en end. Ok? Jeg skal skrive det på en annen måte. Vi er produksjon. Nå, på lagre metode, hver måned vi produserer 3700 hver kvartal. Ok? Vi har en etter spørsel, akkurat samme. 3000 første kvartal, 4000 ok, så først, hvis vi tenker på lagret, først, vi har 7 på lagret, der vi mangler 300, vi har det 700, vi har fortsatt 400. For eksempel. Ok? 7, der forskjellen mellom du trenger 300 i tillegg hva du produserer. Du add på lager 700. Ikke sant? Så du, om det 700, du bruker 300 i tillegg av hva du har produsert. Så 700 mindre 300, 400. Ok? Så der, så, der du mangler 800, du har 400, så du må bestille. Vi bestiller ingenting for de to første periode, men der, måtte vi å bestille 400. Ok? Og siste periode, vi har 200 på lager. Ja? Enig? Så, først, så nå vi må regne kostnaden. Kan jeg ta det vekk? Ja? Ok. Ok, så vi må starte først og tilsatt 7 stykker. Ok, så første pris, 7 stykker ganger 3000. Etterpå, vi har betalt lagerkostnad for den første og andre periode. Første periode. Andre periode. Og på den siste, vi har også en kostnad. Så der er det
Lager Kusnad. Okay. We see we are bestilling Kusnad. There. This year, semaine. And you 52,000 500. Yeah? Yeah. Okay. So, some sagt, jenom snitt av etter spørsel var 3,750. So, der vi har prøvd med 7 arbeidere, men det kanskje lurt for oss å ha 8. Så bare for å vente oss å regne slike ting. Så hvis vi har 8, da plutselig produserer 100 til. Ok? Så første periode trenger 3,000, vi har 3,800, vi har en forskjell av 800. Så da har vi mangler 200, vi har pålegger 800, derfor har vi 600 fortsatt. Da vi har sammen 4,400 i sammen, så vi må bestille 100 på chat, men der har vi 300. Ja? Så hvis du gjør sammen, samme ting, først du tilsatt 8 folk, da etterpå du har alle kostnad relatert til lagere, så 8 plus bestilling kostnad. Og vi får akkurat samme pris. Ok. Så hvorfor akkurat samme? Vanskelig å si. Det er ingen spes... Det økte i lagret samtidig som det økte i arbeidet? Ja, du... Det er samme kostnad, fordi på en måte du har flytt en del av den kostnad der. Der. Det er ideen. En spørsmål vi kan prøve på en tredje måte. På siste periode vi har 300 på lageret, som vi bruker ikke litt etterpå. Ikke sant? Så vi kan tenke oss, ok, jeg skal produsere akkurat nok, slik at jeg har ingen ingenting fortsatt på lagret på siste periode. Ja? Så det mener at vi må produsere 3,500. Hver gang. På lagret vi har 500 først.
Da har vi null der. Da må vi bestille 1000. Og der har vi zero. Så kostnad. Fem ganger 3000, første. Og en plus på slutten. Så får se. Il me rende mes gants. Ecco la somme cosnal. So di sa. Is to put it. Okay, so they are very interesting for us to show that we are forcefully method, but forcefully number of onset. Some push button cost accurate same price. So that point, vis du temps pour les delsa, de bien mieux for the les delsa for au stem vous remonge onset du ville A. Ok, il faut diviser 5 en ça, 35 en total, 38 et 38, il y a accurat 5 cousnad pour chuter 9 heures. Ok, ça so revient un intéressant point au fourchetourat. Vis du ville règne total cousnad, du canal fourchelin méthode, mais fourchelin numéro 27, sommes accurat, sommes à cousnad à l'ic. Ok. B. Ah, pour tout de, ah, du can Brook N. N sont du ville best. So, sont vis ça, vont les vis, vi yob me yen upsnit of etage pushel, for a finut vurmonga vi ville A. For the idean, are vont les vis at vis du ta etage pushel, yen upsnit of etage pushel, du scal lagre, der une de etage pushel, au Brook etapo. Men, dar, som vi bare fire år, fire kvartal, ideen at hvis vi noe ting på lager der, det bare en rentap, ikke sant? Fordi der vi ingen bruk for det. Så vi kan gjøre slik at vi på slutten av periode null på lager, for eksempel. Ok? Så der vi øvelse. Så, øvelse 5. Another family of product for Mesa Table Company has the following projected monthly demand. Okay, so So we start with 6 months.
da er vi etters spørsmål. Ok. Så, litt ekstra informasjon. So there is currently 30 workers each capable of producing 50 table a month, per month. They have no inventory policy in this area because of lack of space. So va meneur at they have no inventory policy. De meneur a dit mot bruke. A de muli au bruke lagre policy om du kan ikke lagre noen ting. Nei. Så da de meneur at hvis du vil jobbe, du blir med air fryer eller med air fryer med underleverandør. Ok? So, there is also no subcontractor for this line. So, ingen subcontractor, ingen underleverandør, ingen muligheter for lagre. Så vi skal bare bruke den siste muligheten som air fryer. there is they can lay off worker for the cost of 5,000 per worker to bring them back at work, an additional cost of 4,000 per worker. The marketing department has suggested that. So first, we skal for show hvordan vi kan gjøre med den tal. So vi må derfor regne produksjon med en air fryer policy. Yeah? So, si vi pov en arbeider producere 50 board. Okay? So, hvis vi producere 1000, vi trenger å ha 20 arbeider. Samme ting. Du del hver gang per 50. 12. 10. 13. 14. Ok? Veldig enkelt. Så, så det mener at først du må starte med å si opp til 10 folk, ikke sant? Fordi vi har 30 i begynnelse. Vi trenger faktisk bare 20, så vi må ta vekk 10 folk. Etterpå vi må forskjellene fortsatt manuskript. Minus 5. Minus 2. On peut ailleurs, da, vi moi, très fort, ou N. Ok? So, tout à coup, dar vis du. Der du 20. Så fire kostnader der 25,000. 20 ganger 5,000. Plus 4. 3 pluss 4 ganger 4,000. Total 116,000. Så der vi en første ting. Men hvis du har lest, det skrevet at for eksempel det mulig å tappe en salg, men det koster 300 per bord. Så en ting til, hvis du vil, hvis du sier ok, det koster ganske mye penger for oss og air fryer enn folk, så de kanskje lurte å bare tarpe en salg.
So this du chopo tapesalg of Femtibur, so they are an arbeiter, they are $300 per bull and arbeiter bruk. Vanligvi producere avant au producere Femtibur. So that we train we fem on so this so special are the lonesome or tap a sag instead of higher fire and passion. Example this du mot a and until and folk du higher e period très and folk ou du ça si on pour andre période. OK? So the cost fem tusen pour first période ou fire tusen pour andre période. OK? Dire un cost ou higher fire and folk and person. Correcti? Men some veg on producere fem tab fem tinbour ou verbour ver tape sal cost 300. In total, there are 15,000 kroner of tapesalg. So, spørsmålet, det bedre for oss å eie fire noen, eller å tapesalg for, i forhold til en menn? For oss, det billigere for oss, fordi der det koster 13,000 å eie fire enn folk, og der det koster 15,000 hvis du tapesalg i forhold til en menn. OK? Så det blir ingen salg som blir tapt. Klar? Ja. Så. The marketing department has suggested that if they start a promotion campaign immediately, they can increase the demand during the last 4 months to 750 per month. The promotional campaign cost is 35,000. Okay? So, va blir. So, OK, it's a special. Tusen, ingen endring. Og der vi. OK. Så det bare konsekvenser av kampanjen. So, där akkurat som en för. Så nu vi mår 15 på alla sista perioderna. Ja? Så vi är där vi kampanjen. Da vi kampanje, og vi derfor endret antall arbeider på disse periodene. Så fire samme ting. Først, vi har 30, vi må ha bare 20, vi spaklet 10 folk, da har vi minus 3, minus 2. Og vi trenger ikke å eier noen ting. Ja, så derfor total kostnad blir første kampanje, 35,000 for kampanje, og etterpå
T plus 3 plus 2 femten ganger fem tusen for å feie dem, og det i total sett. Så for oss det bedre å starte en kampanje enn å ha ingen kampanje. Ja? Det kommer fra kampanjen, det kampanjekostnader. Så det koster 35 000 for å starte kampanjen. Så der har vi to forskjellige metoder. Ok, før å ta pausen, jeg tror at vi skal ta litt tid på siste timer for å sjekke om dere har spørsmål på øvelse, på obligatorisk oppgave. Ok? Så slik at vi har en øvelse til på masterplanlegging, ikke sant? Og etterpå vi kan fokusere på for oss fare på obligatorisk oppgave. Riktig? Ten pause.